Tamagotchis. Nei, jeg skal ikke... Det her er da... Her spiller vi inn da, vet du. Radio. Ja, vi gjør det, ja. Ja, gjør det. Hvis du ikke har fått med det, så det vel faktisk du som styrer ting. Kan du forklare hva er det du har foran deg her? Foran meg? Ja. Her, så har jeg en mikrofon. Og det er mikrofonen, ja. Foran mikrofonen så er det en sånn popfilter som gjør at man ikke skal få sånn de lydene der midt i trynet. Åh, nei, men så stilig. Så det mjuker opp de skarpe lydene, og så er det headset. Og så ser du at headsetet her nummerert med nummer 2, som matcher da tallet på mikrofonen, som også nummer 2, så det på en måte, de hører sammen da. Og videre har vi nummer 3 her, og 4 rett ved siden av deg der, ved siden av den dataskjermen. Og den, hvis du ser på den, så viser den på en måte, viser den sendingen vi har hatt nå, med sanger og... lydinnslag og stikk da, som all den snakkinga vi gjør imellom låtene da. For det jo, vi må jo snakke, ellers hadde det blitt dårlig radio, ellers kunne man bare hørt på Spotify eller Pimp eller iTunes eller hva det heter. Og, jeg kan ta med helt rundt hele da, her har vi mikrofon nummer 1, som på en måte 1, det må jo selvfølgelig være tøffest. Her det 2 dataskjermer som viser på en måte det samme som den, bare litt mer da, så du har litt mer oversikt. Og her styrer man da alle mikrofonene og lyd på headset og sånne ting. Og lyd generelt, bare lyd. Kan man sånn da, kan man skru opp og ned og av og på. Så hvis du skulle hatt radio nå, hvordan ville du stått der med... Ja, jeg ville stått der borte, for det jo vanligvis der jeg står. Ja, for men... du står på min plass du nå, men det går greit. Okay, det du skal få lov til det, Sten. Jeg har nå stått her en gang også, og da... Bare passe på at mikrofonen min, ok, da ser jeg det nummer 1 av den står der. Da den på, og nå hører jeg meg selv inn i headsetet her. Nå tror jeg ikke vi på lufta, nei, det ikke det. Det viktig at den står på, i tillegg til at lyden står på da, for det liksom... Og da får du en indikator her nå da, på at du... Ja, hvis jeg snakker nå, så lyser den, sånn. Hvis det er stille. Ja. Utrolig tøft. Og så hører jeg jo i tillegg meg selv på øret i headsetet. Hvis du skjønner. Ja, det er ganske rått, da. Og hvis alt er som det skal, så vil jo da også høres det jeg sier på lufta. Nå er ikke vi på lufta, da. Men hvis vi hadde hatt sending, så vil jo alt det jeg sier nå ha vært på radioen. Din, eller min, eller på denne internettradioen, da. Skal vi ha en liten appell før vi avslutter videosnutten? Nei, radio er jo det nye, det er fremtiden, da, på mange måter. Som... Det er, radio er det TV var på 60-tallet. Bare motsatt.